Tom Løken, avstemningen 5-4 i formannskapet mot en kommunesammenslåing er over. Du stemte mot din egen overbevisning. Fortell hvorfor. Ja, det er helt klart at jeg gjorde. Jeg mener fortsatt at K3 hadde vært den beste løsningen for Søgne Sigbjørn fremover. Ja, vi har det bra i dag. Det har for så vidt Sogndal nå, men verden endrer seg, og det vet vi. Så for mitt personlige syn så er det et dårlig valg. Men vi hadde et gruppemøte, vi hadde et medlemsmøte, og vi har hatt, viktigst av alt, en folkeavstemning. Og da må vi faktisk høre. Vi kan ikke bare ta en folkeavstemning og la være å telle. Det er liksom ikke noe vits. Nei. Men det kommer kommunestyret neste, den 22. juni neste uke. Du sa noe om at det er der den endelige avgjørelsen kommer. Ja, men det er det jo, helt klart. 22. det er den dagen det skjer. For ting kan jo faktisk endre seg. Men det skal være store endringer, tenker jeg, hvis det skal skje noe. Men det er klart det er en del medlemmer som ikke har vært her i dag som skal være der. Ja. Sogndal sitter jo akkurat nå og diskuterer samme spørsmål. Ja, og det er jo det jeg tenker på, at det er den store endringen som kan skje. Hvis Sogndal er klar og tydelig å gå mot Kristiansand, Kristiansand sier ja, velkommen, så må vi, om ikke annet, så må vi i hvert fall snakke mye innen de høyre, og hva gjør vi videre, helt klart. Astrid Hilde, det ble 5-4 mot videre utredninger om en K3-kommune, eller eventuelt en K2-kommune. Men er alt håp ute nå? Altså, jeg mener jo at folket har sagt sitt i forhold til at ikke de ønsker K2 eller K5, og det er jo noe vi ønsker å holde oss til. Og så mener vi at det er en ny situasjon hvis Sogndalen sier ja. Hvis Sogndalen innstiller nå på å si ja, så har Søgne Arbeiderpartiet sagt at da må vi ta en vurdering av hva er konsekvensene av da å si nei, eller hva må vi da eventuelt gjøre hvis vi vil si ja. Og kanskje se hva vi kan oppnå i en videre forhandling før vi sier ja, altså en utsettelse da til 31.8. Men det er noen sånne forferdelige tidsfrister som vi må forholde oss til, og det er jo Sanner sitt verk som gjør at vi må bare ta noen avgjørelser. Så jeg er veldig spent på hvordan det blir den 22. Jeg kan ikke si hvordan det lander. For det, i hvert fall for egen del, er jeg litt avhengig av hva som skjer i Sogndalen. Og så vet jeg jo at vi er stilt fritt. Men vi skal ikke på en måte utgjøre noe avgjørende flertall. Men hvis Sogndalen sier ja, så mener jeg alle partier må vurdere hva det betyr for oss i forhold til legevakt, avlastningstilbud for funksjonshemmede barn og disse tjenestene for flyktninger og diverse som ca. 20-talls tjenester som vi har sammen med Sogndalen. Og sier kommunen nei den 22. juni, så forsvinner også de 100 millionene. Da har vi ikke noe til. Ja, da med mindre det er noen som ber om et nytt ekstraordinært møte før 1. juli, så koster det oss 100 millioner. Med mindre da, så han kommer igjen og forlenger pakka, men det har vi fått veldig klare signaler på at han ikke kommer til å gjøre. Men dette med tvang, ja, kan det bli aktuelt? Ja? Det kan bli aktuelt i forhold til hva fylkesmannen innstiller på. Hvis Sogndalen går inn, så er det, og jeg har spurt fylkesmannen eksplisitt om det er slik at det er noen grense for hvor stor en kommune skal være for at den skal tvinges inn i en annen. Men det er det ikke i henhold til Stortingets vedtak, som alle partier har stemt for, unntatt Senterpartiet, så er tvang en mulighet. Da går vi inn i en spennende uke. Ja, det gjør vi. Takk skal du ha.